faste brukervennlighet. Og det er spesielt med tanke på sånne øyesøkere eller eye-tracker som er her da. Den liksom registrerer hvor en ser den på en skjerm da. Og så skal jeg se litt nærmere på om en kan bruke det sånn at jeg kan få bedre brukervennlighet på websiden for eksempel. Eller om en kan, eller om en kunne klart oss like godt uten.